det som skjer akkurat nå at Morten ikke kan gå I det hele tatt. Han lam I bena. Men det å finne en løsning på. Og den løsningen rett og slett å teipe Morten til Martin. Hvordan føles det, Morten, å kunne gå igjen? Klarer du? Du har for lange ben, da. Dette det nærmeste Morten har hatt en lammekrampe I hele sitt liv. Alvor, føles ut som du går. Overhovedet ikke. Føler det egentlig at barnet er da. Se på bak. Føler du deg mer respektert I samfunnet nå, Morten? Føler du at livet ditt blir enklere? Å gud. Jeg vet ikke, jeg har tenkt så mye tanker gjennom hodet ditt da. Altså støttekontaktjobb, sommerjobb. Har du sett magen din? Fikk meg der. Har du push-upet? Nei, nei, jeg går på spri. Kom, rulle snå! Rulle snå! Rulle snå! Som med rullestolen og... Det var ikke så overraskende bra. Tenk på deg, gutta. Hvorfor den gutten har? Jeg har spilt fotball, gutta. Så eller? Jeg så klar for å komme opp I rullestolen. Nei. Hva? Hva jeg sier?